I dag skal jeg møte Monica. Jeg skal lære deg litt sånn tips og triks om hvordan du kan legge makeup i hverdagen eller til fest. Nå har vi fått på primer, foundation og concealer, så nå er det fint å konturere ansiktet, bare sånn for å markere hvor kinnbenet er, kanskje man trenger litt i pannen. En blush her som ser ut som en bronse, men den har litt sånn ferskenfarge i seg. Og da tar man og legger selve fargen under kinnbenet. Man kan også skyggelegge litt under kjeven, litt rundt hårfestet. Og så foran på eplekinnet, bare for å gi deg litt sånn ekstra farge, så bruker jeg en blush som det er litt mer rosa i. Så for å få litt ekstra glød på kinnbenet, så bruker jeg Miracle Glow. Selve kremen er veldig lett å legge, og da bruker du bare en finger og legger det på kinnbenet, akkurat der du ønsker å få en highlight. Nå har vi jo konturert i kinnet og litt rundt i ansiktet under kjeven, men det er jo også fint å tenke på resten av ansiktet, sånn som øynene. Det er jo fint å konturere de. Sånn, og da sitter øyenskyggen godt gjennom hele dagen og hele kvelden. For å konturere øynene, så vil jeg da legge den lyse fargen, hvis du lukker den, helt nederst, nærmest vippene, for å fremheve øyelokket. Sånn skal jeg bare gå med en litt større kost og softe ut på en myk overgang. Når man legger en mørkere farge, så skaper man jo en dybde. Så er du klar til å dra på fest? Det er jeg da. Ja! Da håper jeg du...